Hjertelig velkommen til gudstjeneste her i Fallnes på den andre søndag i advent. Gudstjenesten blir overført på TV Haugaland, og vi ønsker dere hjemme i stuene velkommen i fellesskapet. Prest i dag Sigfred Sørensen, og ved orgelet sitter Lars Inge Tjøstheim. Vi har to dåpsbarn hos oss, Elliot Støfringshaug Johannesen og Iris Ådnesen Torshaug. Og vi ønsker dåpsfamiliene spesielt velkommen og lykke til med dagen. La oss være stille for Gud. Kjære menighet, nåde være med dere og fred ifra Gud, vår far og Herren Jesus Kristus. Det andre søndag i advent i dag,
og forventningene fram imot jul, de stiger. Men vi venter ikke bare på et lite barn som blir født i en stall. Vi møter i dag den mektige skaparen og frelseren. Han her, ikke oss i Falnes kirke, og ikke alle dere som sitter hjemme i stovene. Nå skal vi tenne to lys på adventsstaken vår, mens vi synger, og det er Caroline som skal tenne lyset. Vil vi be vår samlingsbønn. Hellige Gud, vi samlet for ditt ansikt for å møte din kjærlighet og sannhet. Send oss din ånd og gjør oss åpne for det du vil gi oss. La ditt ord slå rot i våre hjerter, så Kristus lever i oss og vi blir ett i deg, og tjener deg i alle ting. Amen. Ære Gud i det høyeste, og fred på jorden, mennesker som Gud har glede i. Vi lover deg, vi priser deg, vi tilber deg, vi opphøyer deg. Ja, da er det en stor glede for meg å få ønske velkommen til dåp. Det er med stor takknemlighet at vi bærer disse to ungene til Gud i dåpen i dag, og vi vet at Gud vil ta imot dem. Han gjør dem til sine båden, og vi skal få lov å ta imot hans gaver, enten med små eller store. Men i dag er det disse to som skal bli Guds båden. Og vi er glad og takknemlige for det. Og nå skal vi høre hvor vennlig Jesus tar imot ungene og åpner Guds rike for dem, og Caroline skal lese teksten fra Markus evangeliet. Hør hvor vennlig Jesus tar imot barna og åpner Guds rike for dem. De bar små barn til Jesus for at han skulle røre ved dem, men disiplene viste dem bort. Da Jesus så det, ble han sint og sa til dem, «La de små barna komme til meg og hindre dem ikke, for Guds rike tilhører slike som dem. Sannelig, jeg sier dere, den som ikke tar imot Guds rike slik som et lite barn, skal ikke komme inn i det.» Og han tok dem inn til seg, la hendene på dem og velsignet dem. La oss takke og be. Evige Gud, du som gir liv til alt som lever og har skapt oss i ditt bilde,
Vi takker deg for Elliot og Iris. De er dyrebare i dine øyne. Omslutt deg med din kjærlighet og gi dem en heim i ditt kirke på jord. Amen. Og da skal vi synge i lag dåpssalmen 591. Det skjer et under i verden. Nå hører vår Herre Jesu Kristi ord og befaling om den hellige dåp. Meg gitt all makt i himmel og på jord. Gå derfor ut og gjør alle folkeslag til disipler, i det dere døper dem til Faderens og Sønnens og den hellige ånds navn, og lærer dem å holde alt det jeg har befalt dere. Og se, jeg med dere alle dager inntil verdens ende. Og da vil jeg be om at dåpsforeldre og faddere reiser seg. Dere som dåpsforeldre og faddere til disse to ungene, dere vitner om det som skjer, at Gud møter oss i dåpen og gjør oss til sine. Det det ytre dåps- og fadderansvaret det får. Samtidig får du del i et stort åndelig ansvar, for det livet som startet her i dåpen, det trenger næring og hjelp for å vekse. Og her skal dere, sammen med hele vår menighet og hele vår kirke, være med og hjelpe til slik at dette kan lukkes. At vi skal vise omsorg for disse to. Vi skal be for dem. Vi skal lære dem selv å be og bli glad i Jesus. Og så skal vi hjelpe dem å bruke Guds ord og Herrens nattvær, slik at de kan bli bevart i Jesus når de vokser opp. Vi ønsker dere alt godt og Guds velsignelse over denne viktige oppgaven. Og nå skal vi reise oss opp alle og bekjenne forsakelsen og troene som vi døyper barna våre til. Jeg forsaker djevelen og alle hans gjerninger og alt hans vesen. Jeg tror på Gud Fader, den allmektige, himmelens og jordens skaper. Jeg tror på Jesus Kristus, Guds enbårne Sønn, vår Herre, som ble unnfanget ved den hellige ånd, født av jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfestet, død og begravet, for ned til dødsrike, stod opp fra de døde tredje dag, for opp til himmelen,
sitter ved Guds, den allmektige Faders høyre hånd, skal derfra komme igjen for å dømme levende og døde. Jeg tror på den hellige ånd, en hellig allmenn kirke, de hellige samfunn, syndenes forlatelse, legemets oppstandelse og det evige liv. Amen. La oss be. Barmhjertige Gud, vi takker deg for at dåpens vatten ved ditt ord er en nådens kilde, der du tilgir oss vår synd, frelser oss ifra dødens makt og gir oss løfte om det evige liv. Send din ånd, så de som døpes nå blir reist opp til det nye livet med Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Og da skal vi få fram den første dåpsfamilien. Det er familien Støfringshaug Johannesen. Vær så god. Hva heter barna? Vil det at Elliot skal døpes til Faderens og Sønnens og den hellige ånds navn og oppdras til et liv i den kristne forsakelse og tro. Gud bevare din utgang og din inngang fra nå og til evig tid. Jeg tegner deg med det hellige korsets tegn til et vitnesbyrd om at du skal tilhøre den korsfeste og oppstande Jesus Kristus og tro på ham. Jeg kan ta for ordet. Elliot, etter vår Herre Jesu Kristi ord og befaling, døper deg til Faderens og Sønnens og den hellige ånds navn. Amen. Den allmektige Gud har i dåpen gitt deg sin hellige ånd, født deg på ny og tatt deg inn i sin troende menighet. Han styrker deg med sin nåde til det evige liv. Fred være med deg. Amen. Og så må du gå frem og så vise frem Elliot. Og nå tida er til og med stilt. Her er altså Elliot, en flott kar. Og det beste av alt, det er jo at man har fått boren til Gud i dåpen nå. Og Gud har tatt imot han. Ja, du ser på meg, ikke sant? Ja, så ser Gud på deg. Ja, for han kjenner deg og er glad i deg. Og så skal vi alle få være med og be for Elliot, at han alltid kan bli bevart i Jesus når han vekser opp. Vi ønsker dere alt godt, og Guds velsignelse. Så har vi tent dåpslyset for Elliot. Det står her og minner oss om han som er verdens lys, og som vi følger Elliot på veien videre. Og så har vi den andre dåpsfamilien, det er familien Ådnesen Torshaug. Vær så god. Hva heter barna? Vil det at Iris skal døpes til Faderens og Sønnens og den hellige ånds navn og oppdras til et liv i den kristne forsakelse og tro? Gud bevare din utgang og din inngang ifra nå og til evig tid. Jeg tegner deg med det hellige korsets tegn til et vitnesbyrd om at du skal tilhøre den korsfeste og oppstande Jesus Kristus.
og tro på han. Iris, etter vår Herre Jesu Kristi ord og befaling, døyper deg til Faderens og Sønnens og den Hellige Ånds navn. Amen. Vil du tørke? Ja, så flott. Ja, det var fint, ja. Takk skal du ha. Den allmektige Gud har i dåpet gitt deg sin hellige ånd, født deg på ny og tatt deg inn i sin troende menighet. Han styrker deg med sin nåde til det evige liv. Fred være med deg, Iris. Så må du gå frem, og så må du vise frem Iris også, en herlige jente. Og vi som er menighet, vi skal ha et medansvar for at det som startet i dåpen kan fullføres. At Iris kan bli bevart i Jesus når hun vekser opp. Og vi vil be for henne og for dere i dovsfamilien at de må kjenne Guds ledelse og velsignelse gjennom alt. Og så har vi tent også et lys for Iris. Jesus sier, jeg er verdens lys. Den som føler meg skal ikke gå i mørket, men ha livets lys. Og det skal Iris få oppleve. Lukka til, og Gud velsigne dere. La oss takke og be. Trofaste Gud, vi takker deg for dåpen, der du tar imot oss og kaller oss ved navn. Vi ber deg for disse to som er døypt i dag, Elliot og Iris. Vær med dem gjennom livet og bevar dem i dåpens nåde. Styrk foreldre og fadrer i deres oppgave. Gud, hør vår bønn. Og så vil vi samle oss i den bønnen som Jesus har lært oss. La oss be Herrens bønn. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helliges, la riket ditt komme, la viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde, for riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Lovet være Gud, vår Herre Jesu Kristi Far, han som i sin rike miskunnhet har født oss på ny til et levende håp ved Jesu Kristi oppstandelse fra de døde. Da synger vi de to siste versene av dåpssalmen. Det står skrevet hos profeten Jesaja. Se, jeg skaper en ny himmel og en ny jord. Ingen skal minnes de første ting. Ingen skal tenke på dem. Gled og fryd dere til evig tid,
over det som jeg skaper. For se, jeg skaper Jerusalem om til fryd, og folket der til glede. Jeg vil fryde meg over Jerusalem, og glede meg over mitt folk. Aldri mer skal det høres gråt eller klageskrik i byen. Slik lyder Herrens ord. Det står skrevet i Paulus første brev til Korinterne. Det sier jeg, søsken. Kjøtt og blod kan ikke arve Guds rike, og det forgjengelige skal ikke arve uforgjengelighet. Se, jeg sier dere en hemmelighet. Vi skal ikke alle sovne inn, men vi skal alle forvandles. Brått på et øyeblikk ved det siste basunstøt. For basunen skal lyde, de døde skal stå opp i uforgjengelighet, og vi skal bli forvandlet. For det forgjengelige må bli kledd i uforgjengelighet, og det dødelige må bli kledd i udødelighet. Og når dette forgjengelige er kledd i uforgjengelighet, og dette dødelige er kledd i udødelighet, da oppfylles det som står skrevet. Døden er oppslukt, seieren vunnet. Død, hvor er din brodd?
Død, hvor din seier? Dødens brodd synden, og syndens kraft loven. Men Gud være takk, som gir oss seier ved vår Herre Jesus Kristus. Slik lyder Herrens ord. Preketeksten i dag står i Lukas evangeliet i det 21. kapittel. Menneskene skal se menneskesønnen komme i skyen med stor makt og herlighet. Men når dette begynner å skje, da rett dere opp og løft hodet, for da skal dere snart bli satt fri. Han fortalte dem en lignelse. Se på fikentreet og alle andre trær. Når dere ser at de springer ut, vet dere av dere selv at nå sommeren nær. Slik skal dere også vite, når dere ser dette skje, at Guds rike nær. Sannelig, jeg sier dere, denne slekten skal ikke forgå før alt dette skjer. Himmel og jord skal forgå, men mine ord skal aldri forgå. Vær på vakt og våk, og la ikke hjertet bli sløvet av rangel og drikk og dagliglivets bekymringer, så den dagen plutselig kommer over dere som en snare. For den dagen skal komme over alle dem som bor over hele jorden. Våk hver tid og stund, og be om å få kraft til å komme velberget fra alt det som skal hende, og bli stående for menneskesønnen. Hellige Far, dette var ditt ord. Hellige du oss i sannheten. Ditt ord sannhet. Halleluja, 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 halleluja. Adventstiden har minst lika store kontraster i budskapet som i været. Bare på denne siste veken har vi hatt kraftig regn, vi har hatt strålende sol og grått mildvær, sånn som i dag. Forrige søndag, første søndag i advent, da handlet teksten om nådens år, og Jesus som oppfylte alle de fantastiske løftene som de fattige og undertrykte hadde fått 700 år tidligere. Dette skjer i dag, sa Jesus. Så har vi åpnet gudstjenesten i dag med dåp av to små, Elliot og Iris. Det var Gud som åpnet sitt rike for dem, et under av kjærlighet og omsorg. Vi har en Gud som ser oss og som tar imot oss. Men teksten som møtte oss nettopp nå på denne andre adventssøndagen, den mer dramatisk. Den åpner ikke bare små hjertedører. Den åpner alle glaser og porter ut imot verdenshistorien og ut imot verdensrommet. Ja, den slår ut vegger og blæser vekk tak. Og Jesus sier, jeg her også. Jeg ikke bare i hjertet ditt og i livet ditt. Jeg midt i stormen, midt i undergangen. Om alt forgår, så jeg den samme. Ja, jeg den evige. Tåler vi såpass sterke kost? Klarer vi å ta det inn over oss? Jeg håper det, for både budskapet som vi skal møte med jul og teksten vår i dag handler jo om befrielse, ikke om dom. Jesu gjenkomst som vi hører om i dag, den ikke en trussel,
Men denne svaret på alle de roper om hjelp som har steget opp imot himmel og mot Gud. Herren reiser seg og sier, nå får det være nok. Nå er det de fattige og de undertrykte sin tur. Alle som har ropt i sin nød, gi oss i dag vårt daglige brød og frels oss ifra det vonde. Denne teksten er det store evangeliet til alle som venter på Jesu gjenkomst, når han skal jage undertrykkerne vekk og stryke med sine ømme hender over vonde rydger og løfte åket av. Vi skal se hvor sårene blir sugt inn i hans sår. Alle smertene blir lukket inn i hans smerte, og alle sukk blir forenet i åndens veldige sukk, og så skal han torke vekk hver tåre ifra øynene deres. Men når alt dette begynner å skje, hva da? Ja, da veksler Jesus plutselig over til helt andre bilder. Han sier, se på fikentreet og på alle andre trær. Når dere ser at de springer ut, og forstår dere at det snart er sommer. Hvis vi krøker oss sammen i angst og ser bare på havet og brenningene som bruser, hvis vi ikke gjør det, men retter oss opp og ser oppover mot han som skal komme, da ser vi at det er Jesus som kommer, han som kjenner oss og er så glad i oss. La oss forestille oss lite grann hvordan det blir. Når Jesus kommer her, så vil han se rundt seg på alle de forskrekka ansiktene. Og så vil han si, det er jo meg. Hvorfor er det så redde? Er dette en måte å ta imot en gammel god venn på? Hei, Sakkeus, sier han. Har du klatret opp i treet ditt igjen? Kom nå ned, for i dag skal du få være med hjem til meg. Og hvem er det som roper så fælt der borte i veien? Er det gamle Bartimeus igjen? Før han her til meg, sier Jesus. Og hvor er apostlene henne? Har de stengt seg inne nå igjen? Gå og fortell de at jeg er kommet. Der er ingenting å frykte. Men hvor er etkjå ifra nein? Minnes du når jeg vekte opp sønnen din? Nå må du hjelpe meg med alle foreldre som skal få ungene sine igjen, for du har jo erfaring med det. Hvordan kan det bli slik for oss som dette? Hvordan kan Jesu gjenkomst bli til trøst og glede for oss? Jo, nøkkelen er, sier Jesus selv, det er å vake, vak hver tid og stund, sier han. Og hva er det som ligger i det? Jo, for det første gjelder det å holde fast på Jesu ord. Mine ord skal aldri forgå, sier han. De er uforanderlige. Når Jesus taler til menigheten i Philadelphia, så sier han, du har liten kraft, men du har holdt fast ved mitt ord. Det må bli en lidenskap også for oss. Jo mindre vår kraft er, jo mer må vi holde fast på Jesu ord. For det andre, de som seirer i trengslene og farene når tider er tunge og vanskelige, det er de som har vasket sine klær og gjort det rene i lammets blod, skriver Johannes i åpenbaringsboken. Å være vaken, det betyr å ha vasket syndene vekk med Jesu blod. Det er viktig å vite hvor syndene er henne. Er de ikke meg?
eller er de på korset, ikke Jesus? Det er avgjørende for oss å være klar over dette. Og vi som arbeider i menighetene her på Karmøyene og i hele Haugalandet, vi har en viktig oppgave. Vi skal hjelpe unge og eldre fram til klarhet, slik at de kan si, jeg vet hvem jeg tror på. De siste årene har vi hatt et stort trosopplæringsarbeid i alle menighetene våre. Vi vil så gjerne nå de som vekser opp, slik at de kan bli glad i Jesus og følge han i gjennom livet. Det er det viktigste arbeidet vi har i menighetene våre, for det er der fremtiden vår ligger. For det tredje, vi skal leve i ufred med uretten. Jesus, han er lidenskapelig opptatt av kampen imot urett. Hvis vi godtar urettferdighet og undertrykkelse, da kan vi ikke kjenne Jesus. I profetien om Messias, der står det så tydelig, han skal bringe retten ut til folket. Når Jesus kaller på oss, da må vi følge han i denne kampen for menneskeretter og rettferdighet, og ikke slå oss til ro og sovne. Å være vaken når Jesus kommer, det betyr altså å holde fast på hans ord, og leve i syndsforlatelsen, og kjempe for rettferdighet. Da kan vi møte Jesus med glede. Han som er her, midt iblant oss nå, for å velsigne oss og gi oss alt det vi trenger for dette livet og for det evige. Ære være Faderen og Sønnen og den Hellige Ånd, som var og er og blir en sann Gud fra evighet og til evighet. Amen. Thank you.
Vi har litt kunngjøringer. Offeret i dag går til kirkens nødhjelp, og der er mange i verden som fryser og har det vondt, og vi kan være med og hjelpe gjennom våre gaver. Vipsnummer som en kan bruke, det vil komme opp på veggen, og vi kan også gi kontanter ved utgangen. Neste søndag, 13. desember, klokka 18, da er det julekonsert her i kirka med korps og solister. Og det er appell ved Sverre Savan. Og konserten den blir streamet på Skudnesnytt, si Facebook-sida, men der er plass til 50 personer i kirka, og vi håper jo at de blir fulgt opp. La oss reise oss og minnes de som er gått bort og ført til graven siden sist vi var samlet. Åge Nordgren og Gunvor Josefine Endresen. Herre, lær oss å telle våre dager, så vi kan få visdom i hjertet. Trøst de som har tungt å bære. Amen. La oss vende oss til Gud i takk og bønn. Far i himmelen, takk for at du skapte oss, og takk for at du skapte jorden vi bor på. Takk for at du kjenner oss og elsker oss. Hjelp oss til å ta vare på hverandre og på alt det du har skapt. Vi ber i dag særskilt for alle som er berørt av pandemien, direkte eller indirekte. Hjelp oss å håndtere utfordringene både lokalt og internasjonalt, mens vi venter på trygge og effektive vaksiner til alle. Gud, vi ber. Kjære Jesus, du fant venner du kunne glede deg sammen med og gråte hos. Takk for evnen vår til vennskap. Hjelp oss å være til stede for hverandre. La alle mennesker finne noen de kan stole på. Du har vist oss at alle mennesker er like viktige og like verdifulle. Vær hos alle som lider på grunn av uforstand eller ondskap. Hjelp oss til å kjempe mot undertrykkelse og urett. Gud, vi ber. Gode, hellige ånd, du viser oss veien vi skal gå. Gi oss vilje og kraft til å gå den. Gi oss visdom og styrke, så vi kan stå sammen. Du har kalt oss til å være din kirke. Kom til oss med dine gaver, og hjelp oss å være lys og salt i verden. Gud, vi ber.
Velsignet er du, Gud. Din er jorden og alt som fyller den. Av ditt eget gir vi deg tilbake. Ta imot oss og våre gaver i Jesu navn. Amen. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen, amen, sett oss ned mens Lars Inge spiller på sludje.
Gå i fred, tjen Herren og de neste med glede.